insektet brasiliansk sikade. Og som dere ser så har den en slags utvekst oppå hodet. Denne utveksten har en helt spesiell funksjon. Hva da? Utvekstene etterligner faktisk døde insekter som er angrepet av sopp. Her er en maur angrepet av sopp. Og sånne infiserte insekter er uspiselige for fugler, så denne soppsykdomimitasjonen gjør at den brasilianske sikaden lever tryggere. Hvis vi tar alle landpattedyr, altså alle landpattedyr som lever på jorda og veier dem, hvilken pattedyrart veier mest? Men vi snakket om amerikanere, men det må kanskje være det dyret som har bidratt til at amerikanerne har blitt så store, da. Fordi at de har blitt spist av amerikanere. Nei, det dyret som spises mest av amerikanere. Aha. Som det jo finnes veldig Og hva heter det dyret? Beef cattle. Ja, noe sånn Kjøttdyret? Kjøttdyr. Nei, er det... Kjøtt, altså... Ja, hva er det de spiser som burgeroksen? Stor. Altså, det er storfe som veier mest. Altså ku, okse og kalv, det er helt riktig. Bra. All storfe i verden veier til sammen ca. 520 millioner tonn. Og mennesker, det er blå på denne oversikten her, vi veier ca. 300 millioner tonn. Og sau og geit veier til sammen ca. 105 millioner tonn. I sommer så var jeg i en dyrepark i Madrid, og der så jeg en flodhest. Og jeg tok et bilde av den. Og jeg lurer på, hva er den røde væsken som er på huden til flodhesten? Ja, hva er den røde væsken på flodhesten? Flodhester lever jo for det meste i vann, og som mange andre pattedyr som lever i vann, så mangler den pels. Og uten pels blir flodhestene, når de kommer på land, lett solbrente. Og som beskyttelse mot solen så utskiller de da denne røde væsken, som fungerer som en slags solkrem. Det er flodhestens egen... Har den inni kroppen så deilig det har vært? Ja. Akkurat som hos oss mennesker så har aper problemer med matrester som blir sittende fast mellom tennene. Og makakeapene som bor ved et buddhistisk tempel i Thailand, de har funnet en måte å løse problemet med mat som setter seg fast mellom tennene. Hva er det de gjør? For å fjerne matrester som sitter igjen mellom tennene, så bruker disse apene menneskehår som tanntråd. Og apene har begynt å hoppe opp på turistene og nappe ut noen hårstrå. Så her, de tar ut, og så tar de det med seg, og så bruker de til å rense tennene med. Ja, men hvordan kan de få det? Det må jo ryke med en gang. Skal vi prøve det? Prøv da. To er bra. Du trenger litt tjukkere hår. Jo, men dette her er jo Prøv da. Jeg har ganske godt hår Ja. til å være 28. Prøv da. Ja. Nei, det røk i to. Ja, ikke sant? Arian, min hest, jeg ble så lei. Kom ut i sola en siste gang. Ja, så. Du har vært så syk nå, Arian. Nå skal du dø. Og dere skal gjette hva er det som er feil i denne scenen her. Hva er feil her? En siste tur nå ut i marka, så er det hjem til slakteren og bli svartpalse. Se dette. Noe er feil her. Hva da? Er det én feil? Det må være masse feil her. Forbanne dere, svartpølse hestgudene. Veldig bra, Mikkel. Rolig. Og hesten hans. Det som er feil med denne hestens anatomi er nettopp bakbeina. På et menneske så bøyes midtleddet på beina, altså kneet, det bøyes jo forover, ikke sant? Mens på en hest så bøyes leddet på midten av bakbeinet bakover, sånn som vi ser her. Bra, Steinar! Ja! Og hvorfor bøyes dette leddet bakover hos hester? Hvorfor er det sånn, i stedet for sånn som oss forover? Alle pattedyr har jo samme grunnstruktur i skjelettet, og her ser vi en sammenligning mellom hest og menneske, ikke sant? Det der, jeg skjønner det er en felle. Dere vil ha meg ute på å si hva er det som skjer på dette bildet her, ja, men jeg gidder ikke det. Men det gjør du ikke. Nei, det gidder jeg ikke. Nei. Altså, ikke heng dere opp i feil ting her. Det som er poenget Poenget er at leddet som går bakover på hesten, det tilsvarer ankelen hos oss. Mens kneet til hesten som er her hos oss, det sitter helt her oppe inntil kroppen, og lårbeinet det er helt gjemt langt inn der, inni ved halen her. Altså, jeg var ikke helt idiot da jeg sa hesten har ikke kne, for det er jo helt oppi skrittet. Ja, kneet er her, så den har jo kne. Og sånn, Få se på ekte hesten igjen. Nå ser dere kne, den der lille spissen der, ikke sant? Ja, der. Ja. Og så tilbake til
Se her. Ja. Hvorfor egentlig flaggermusen bare ute om natten? Hvorfor flyr den ikke ute om dagen? Flaggermusen flyr bare om natten rett og slett fordi den dårligere til å fly enn fuglene. Altså hvis flaggermusen hadde flydd ute om dagen, så ville den A, bli spist av store fugler, og B, tapt konkurransen om insektene, fordi fugler mye flinkere til å fly og få tak i insekter enn flaggermus. Hvis du hadde kastet et barn på 3-4 år ut i vannet som ikke kan svømme, så vil det selvfølgelig drukne. Men hvis du kaster en hund ut i vannet som aldri har svømt før, så svømmer den helt naturlig. Hvorfor klarer en hund å svømme helt av seg selv uten å ha lært det? Grunnen til at hunder svømmer så godt naturlig at hundens naturlige løpebevegelser fungerer som svømming. Og derfor så vil faktisk også katter, hvis de kommer i skade for å komme i vann, også svømme ganske greit, selv om det ikke liker vann. Mens mennesker derimot, vi går på 2 bein, og vår naturlige løpe- og gå-bevegelse vil i beste fall føre til at vi bare trår vannet. Vi kommer ingen vei, så vi må lære oss å svømme. Det var akkurat det du sa, Martin! Bra, ja. Mauren jo selve symbolet på det å samarbeide, men i fjor så tok forskere og merket maurene i en tue med forskjellige farger, så de kunne følge hver individuelle maur og filmet disse maurene i 2 uker. Vet dere hva man fant ut? Altså det man så da man filmet hver individuelle maur, var at det var så få maur som gjorde noe og bidro til fellesskapet. Bare 3% av maurene var i bevegelse og jobbet hele tiden. 72% av maurene hvilte minst halvparten av tiden, og 25% gjorde aldri noe. Man planlegger altså nå å gjenskape denne arten mammut. Hvorfor vil man gjøre det? Love, vad grunnen till att man önskar å gjenopplive mammutene? Det beror ju på lite vilken av forskarna man frågar. Det finns ju en del som säger att de vill göra det här för att man vill se om det går. Ja, det bara för Sen är det ju också så att man lär sig väldigt mycket medan man håller på med de här teknikerna. Det här är ju vid forskningsfronten att hålla på och klippa och klistra i arvsmassor, så att man kan lära sig tekniker som man senare kan använda i framtiden för att rädda arter som idag är hotade men som kanske dör ut längre fram. Okej, men tror du, Love, att vi får uppleva i min levetid och kunna se en levande mammut, klappa på en levande mammut? Ja, men det är svårt att svara på, men jag skulle säga att det kanske är ungefär 50% chans att du kommer få se en levande mammut innan du dör. Jag är bara 20 år, så jag kommer till att leva länge. Jag Okej, hoppas det. 55% då. Okej, lycka till också. Hvis dere klarer å vekke opp en mammut igjen, så si fra til oss først, okej? Lovar. Okej, bra. Tack för att du stilte opp, Love, og lykke til videre med forskning på mammut. Tack så mycket. Dette en flodhest som sover. Flodhester jo pattedyr, kan ikke puste under vann selvfølgelig, men sover likevel under vann. Hvordan greier flodhesten det? Flodhesten greier å sove under vann fordi den har et instinkt som gjør at den med jevne mellomrom løfter hodet opp til overflaten og trekker pusten uten at den våkner. Litt sånn som vi vrir på oss om natten for ikke å få liggesår. Den sover under vann fordi huden tørker ut i sola. Så den kan bare beite gress på land om natta, for da det fuktig og kaldt. Så om dagen så må den tilbringe under vann for ikke å tørke ut. Ja, altså dette en flaggermus som sover. Flaggermusen kan sove opp til 20 timer i døgnet. Det helt riktig. Bra, Cess. Ja. Men så kan man da lure, ikke sant? Hvorfor faller ikke flaggermusen ned når den sover? De har jo veldig lange negler. Og du vet sånne damer som har sånne negler. Som sier sånn, jeg skal klippe deg i dag. Og så sånn, nei, det skal du ikke. Kan det være at de har sånn grep? At de torner de over, og da visste du den lyden, ikke? Da blir de hengende. Så nå hører neglene på meg, og sånn det. Ja, du inne på det. Altså, grunnen til at flaggermusen ikke faller ned når den sover opp ned, at den ikke trenger å bruke musklene til å henge. Tyngdekraften sørger nemlig for at tærne lukkes når klørne har festet seg. Så en sånn mekanisme som dette her, sånn. Sånn. Skjønner du? Det låser seg. Ja. Låser seg. Hvordan låser det seg opp igjen da?